NRK P13. Dette er Radioresepsjonen. Nå på NRK P13. 13. Radioresepsjonen. NRK P13. Supertirsdag. Ja, det er supertirsdag. Jeg merker det, altså. Jeg merket det. Det var noe i dag til jeg våkna, altså. Du har masse energi, Steina. Ja, masse energi. Utrolig nok så har jeg veldig... Jeg proffer energi. Jeg har spart all energien min i dag og skal bare spre den utover disse to lettbeinte timene vi skal ha sammen her i Radioresepsjonen. Hei til deg, Bjørte. Hei til deg, Steinar. Hei til deg, Tore. Hei til deg, Steinar. Hei til deg, Tore. Hei til deg, Bjørte. Alle har sagt hei til deg da. Hei til deg, lyttere. Hei til deg, lyttere. Hei til deg, lyttere. Vi begynte med altså grunge-klassikeren Smells Like Teen Spirit. Det var vel en som startet hele grunge-bølgen, for min del i hvert fall. Men, hva er årsaken til etymologien bak grunge? Kjenner du til den? Er det en blanding av, jeg vet ikke, gør og rønsj, for eksempel? Det er jo en blanding av gør og rønsj. Det høres jo litt, altså, eneste forklaring er det høres litt grønsjet ut. Ja, det er ja, kanskje det er det. Bare, hva synes du dette høres ut som? Grønsj? Ja, det høres ut grønsj. Okay, ja, ikke krønsj, nei. Ikke krønsj, men mer grønsjaktig. Mm. Men hva betyr det? Ja. Det betyr en sjanger. En sjanger, ja. Nettopp. Det betyr en, det betyr, grønsj betyr en grønsj-sjanger. Ja, ja. Ja. Men du sa under denne grønsj-sangen, så regnet du ut hvor gammel denne sangen var. 28 år. Det er mye. Og du sa, Tore, at du tenkte at du følte liksom, jeg skjønner at du liksom, du følte at den var 8 år gammel. Ja, sånn, ish, det er en 8 år gammel sang. Det er en gammel sang, men ikke så vanvittig gammel. Jeg vet om en gammel sang. Helt sånn på lev lenge. Hvor gammel er den sangen da, vet du det? For den må jo være... 60-tallet tipper jeg. Ja, det tipper jeg. Jeg tepper det. Det var også Kleveland sammen med Ballade, var det det? Nei, det var bare henne. Bare henne, ja. Den heter ikke en gammel mann, den heter noe annet. Men noen har spilt høyre på Sonosen her for bare en uke siden. Men det må jo være noen som spiller i orkestret. Det var med eller Grand Prix-orkestret. Kringkastingsorkestret. Ja, men jeg vil tro at det er første gang. Men var det en Grand Prix-låt? Jeg vet ikke, jeg så ikke på Grand Prix på 70-tallet. Du må google det. Hvis vi snakker om Smells Like Teen Spirit, så tror jeg det er gammelt nok for litt. Sant, vi trenger ikke snakke om Åse Klevelands gamle hits. Det var jeg som gjorde det, beklager det. Vi har kost oss så mye før vi gikk på lufta i dag. Vi har blant annet sett den morsomme videoen fra, var det Vestlandet et eller annet sted? Stadt, ja. Stadt, ja. Et av de vestligste punktene vi har, eller kanskje det vestligste punktet vi har. Er det ikke Vestkapp, rett og slett? Vestkapp, som vi kalte det først, Anne. Det heter Vestkapp. Ja. Det vestligste stedet i Norge. Jeg tror vi har vært der. At vi har vært der, ja. Jeg husker jeg kjøpte til og med en liten tollekniv, ja, som et minne fra stad, som jeg mistet på veien hjem. Og det var jeg veldig lei meg for jeg elsker tollekniv. Ja, for jeg hadde et slags skriv som bekreftet at jeg hadde vært på det vestligste punktet i Norge. Det er mulig å oppdrive også. Det er et slags sånn som et diplom, men det sto ikke diplom, det sto bare jeg har vært på stad, det vestligste punktet i Norge. Men det kan man sikkert få rundt omkring hvor man måtte være hvis man henvender seg, eller meg. Ikke offisielle vestlige punkt. Det er jo bare ett vestlig punkt, da. Jo, men nå tenkte jeg hvis man var på et annet punkt, hvis man var i Arendal. Arendal for eksempel Mandal. Eller Odda. Så kunne man sikkert gå på det lokale turistkontoret men... og få et diplom. Jeg har vært i Odda. Ja, men det er greit, du har vært i Odda. Men Odda er ikke, stikker seg ikke ut på noen måte, sånn som Stad gjør. Nei. For det er Vestkapp, sånn som Steinar så korrekt sier. Men hvorfor snakker vi om det? Fordi det var noen, en guttegjeng som hadde velta en stein ut for et stup der. Ja, det var gøy, det synes jeg var bra. Herregud, okay. Det var kompising som sendte kampestein ut for fjellsiden, som det står og leser på Sjognefjordane, NRKs distrikts nettsider. Og det er en film der hvor de har selvfølgelig lagt ut dette og fått 8000 treff i løpet av få timer. Men som du sa, Tore, de vipper den med noen pinner og greier, og det er en svær kampestein som ruller nedover. Langt ned før den treffer havet. Ja, dundrer inn i det. Fikk en liten debatt her om hva vi ville gjort selv. Vi ville jo vært med på å prøve å rulle en stein. Jeg tenkte sånn, er det litt herverkaktig? Men hvor stor kan en stein du kaster i havet være, eller hvor liten? Ja, for det var jo snakk om at om det var ordføreren her som hadde lyst til å politianmelde guttegjengen, og da lurte jeg på hvilket grunnlag var det han skulle politianmelde dem. Og da mener jeg at når saken da til slutt, etter mange anker, kommer opp i Høyesterett, så ville diskusjonen gå på hvor stor stein er det lov å kaste i havet. Ja, for når jeg er på hytta for eksempel og går ned på Molon her, kastes det masse stein i havet. Ja, det er jo så gøy å kaste stein i havet. Så om steinen plutselig veide 4 tonn, så hadde den veide 4 tonn. Fortsatt
en stein. Og så er det noen som har skrevet, jeg tror en av denne guttegjengen som har skrevet under kommentarfeltet da på YouTube, this is what we call guttastemning i Norway. Det er kjempebra. Har du sett what we call guttastemning? Og du ser det også på uttrykket til han i sixpensen og bare overkroppet. Ja, du må også ha speiderskjerf, er det en grunn? Ja, han er en slags speiderskjerf faktisk, men han strammer overkroppen sin, så han gjør sånn alright! Hvor du ser brystmusklene hans spiller. Han er litt sånn senete andre verdenskrig-aktig overkropp, som på en måte ikke er så gutta-aktig, men likevel får fram guttastemningen veldig. Jeg vil også bare trekke fram, som vi også snakket om da før, den gangen vi vurderte det til at det ikke var lurt å trille den kabeltrommelen ut for Hønselugvisas hus ned mot Akerselva der, midt på natta. Det var, den trommelen kunne drept mennesker. Ja, for den var, la oss si, kanskje 2 meter høy da, eller noe sånt nå. Det var en tom kabel, nei, tom tønne, eller? Tom ting, tom tønne, som er kabelministeren i Kina. Var det med kabel eller uten? Uten kabel. Ja, jeg ville aldri gjort et kabelherverk, mens den trommelen skal jo bare resirkulere, så noen andre kan bruke den. Eller noen kan bruke den til bord hjemme. Man kan bruke den til bord hjemme. Men det er vanskelig å få stolen helt inntil, for det er jo på en måte trommel under også. Men du, tenk også å helle bensin over den trommelen der, tenne fyr på den, og så sende den nedover. Dette er guttastemning her i Norge. Men jeg kunne i hvert fall aldri klart å snakke disse gutta som driver med guttastemning vekk fra å gjøre dette. Jeg ville blitt sugd inn i det, definitivt. Men finner du en sånn gammel trommel øverst ved Hønselovisas hus, ikke trill ned der, for der er det gangvei nedover langs Akerselva. Det er farlig, rett og slett. Bjarte, ville du vært med på guttastemning her? Jeg ville vært med på guttastemning. Og jeg tror sikkert det står i speiderboken også, hvordan man skal vippe opp og ut en svær kampestein. Jeg kan bare avkrefte det. Og det er ikke noe som heter speiderboken, eller? Jo, det er det faktisk. Det er noe som heter speiderbok. Og det er den røde som har plass til den. Ja, men knuter alltid sammen sånn. For jeg har vært på speideren i går. Et møte. Mor sa, kan ikke du gå ned i speideren? Jo, ok. Og så kom jeg hjem til det. Hvorfor kikket du ikke på det? Nei, jeg synes det var kjempegjent. Redd for å bli molestet av speiderledere? Ja, blant annet. Men så var det veldig sosialt også. Det var alt for mange folk. Det var jo ikke molestation av speidergutter da Bjarte var liten, ikke sant? Da var det i hvert fall ikke noe farlig. Nei, det var ikke noe farlig. Nei, da snakket man ikke om det. Da holdt man det for seg selv. Holdt det for seg selv. Dessverre. Vi skal i dag ha flauhetskonkurransen, blant annet. Det er Tore som skal stå på flauhet. Det har blitt litt kuk i computeren, som de sa her i Team Antonsen for noen år tilbake. Jeg synes aldri det var spesielt morsomt. Ikke det beste de har gjort, synes jeg da, men det var veldig populært. Men det er noe annet enn nødvendigvis høy kvalitet. Men i hvert fall så var det da, det har blitt litt kuk i computeren i forhold til rekkefølgen. Penis i PC-en, kunne jeg sagt for det. Det er også alliterasjon. De gutta har gjort kjempe mye gøy, men akkurat det kuk i computeren, det var ikke noe gøy. Men det var ikke deres heller, det var ikke det. Var ikke det dansk for... Jo, men de plukket det opp. Nei, men det var jo de som plukket det opp. Åh, jeg plukket de opp, ja. Det var... Sikkert Atle som har funnet på det. Ja, typisk Atle. Dette var Bård, tror jeg faktisk, som ringte til en IT-serviceteknikker i Danmark, og sa jeg for kuk i computeren, og så var det noe sånt. Ja, men det sto i Berlingske Tiden eller noe, og det sto det at det var kuk i computeren, og han ringte opp de som da hadde ansvar for det. Nå sier ikke vi kuk i computeren mer her i dette programmet. Ok, jeg tenkte kanskje at folk, altså det er sikkert like gammel referanse som Smells Like Teen Spirit i dag, så det er ingen som... Jeg vet om en gammel mann. I hvert fall, ikke rart at dette er Berlinske Tiden når du er i København. Tror du ikke jeg har tenkt på det? Jeg bare, slutt å ha det! Slutt å ha det! Holder du ikke med Jyllandsposten? Ja, du har tenkt på det. Tror du de fleste har tenkt på det? Ja, sikkert. Ja, det er akkurat som Frankfurter Allgemeine skulle være fra Aarhus, liksom. Ja. Wow. Den var kjapp. Ja, jeg har skrevet på forhånd. Men det som har skjedd var at jeg var borte for i tirsdag da det egentlig var min tur, så da visste du frem rumpa di. Rumpa di! Du mitur Cecilie Ramona Kåss Furuseth. Nei, man skal også se det i kontekst, og er det fare for at dette kan skje i dette studio? Ja, i aller høyeste grad. Ja, men det visste ikke Ramona, visste ikke det. Nei, men hun utsetter seg selv for rumpefare ved å gå inn i dette studio. Jeg mener at jeg ble også mitut, selv om jeg aldri kommer til å anmelde deg, Bjørte. Takk. Men anmelder ikke mitut, skriver du på Twitter? Ja, men jeg hadde varslet dette videre opp over ledelsen hvis jeg hadde gått for det. For det er et bilde som jeg har fått på nettiden, som jeg ikke får fjernet. Nei, det var ikke noe pensyn, det var det ikke. Nei, det var ikke det. Men jeg er enig med Tor at det burde kanskje sies noe om, eller stå noe på døra om at det er rumpefare i det man går inn i dette studioet. Høy rumpefare, eller høy rumpefaktor, som jeg synes er veldig kult å si. Nei, det liker ikke jeg heller. Det gjør ikke det? Det har blitt så negativt. Jeg har blitt negativ. Kuk i computeren, rumpefaktor, liker ikke. Jeg skal i hvert fall...
gjøre da det jeg skulle gjort forrige uke, ja, nemlig noe flaut, ja, for å imponere dere med flauhet og prøve å få så høy score som mulig. Ja. Det er også kjør debattspalten i dag. Vi trenger påstander fra dere lyttere, påstander, ting dere har tenkt på og kanskje har lyst til at vi skal diskutere her i studio. Send en påstand til rr@nrk.no. Eksempel på påstand. Jeg vil høre eksempel på påstand. Ok, det er alt for mye vann i agurken. Kjør debatt. Det er veldig, veldig godt sagt. Jeg tror ikke noe på at det er 97% vann i en agurk. Det kan du bare glemme. Ja. Så mener du at hvis du tørker ut en... 97% vann i en agurk? Overhovedet ikke. Skal jeg si hvor mye jeg tror det er? 60% vann. Ja. Jeg er helt enig. Du er enig med meg, Gurt. Jeg er enig. Det er ikke 97. Det er jo bare... Den er jo helt grønn. Det er jo mer grønnhet enn 3%. Men tenk på hvor mye av jorda som er dekket av hav. 71%. Er du uenig i det? Eller? Der synes jeg... 50-50. Ja, men der er faktisk... Når jeg har sett det, for jeg har Globus på hytta, og henne jeg går inn og er det den som oppdaterer den seg hele tiden så det blir mer og mer vann? Nei, det gjør den dessverre ikke, selv om shit, da altså, Grønlandsisen smelter, så den burde jo egentlig gjøre det. Men den er ikke på nett dessverre, selv om jeg har nett på hytta i motsetning til deg, Steiner. Jeg har ditt nett, jeg er på hytta. Jeg har ute rett på, vet du. Ja, men har du passord da? Jeg skifter hvert kvarter, vet du. Veldig strengt. Akkurat som Erik Sagen. Du er på vei til å bli Erik Sagen. Ja, ja. Men han sjekker ikke ut Globusen. Greit, jævnlig, i hvert fall der, når man ser på Stillehavet, faen så mye vann der. Ja, vann, shit, vann, så du tror egentlig det er 80% vann, eller? Jeg tror det er mer vann på jordkloden enn det er i en agurk. Altså, relativt sett da. Veldig bra. Ja, men i forhold til hverandre. Sånn skal det være, det var bra! Mer av det! Takk skal du ha. Vi skal også høre musikk. Vi begynte jo da med, ja, nevnte Grønnslott. Vi fortsetter med The Needs. I regret it. Radioresepsjon. NRK P13. Lise Borkål, guttastemmingen her i Norway. Og det var den, ja. Jeg lar den Tivoli-musikken ligge under, for jeg synes det virker veldig koselig. Har du drinken? Jeg synes kanskje øl, krøll og møll. Ja. Jeg synes kanskje den Tivoli-musikken er vel så bra som resten av låta, hvis jeg kan være helt ærlig. Altså, denne Tivoli-musikken er ikke noe man hører hver eneste dag, mens den andre er mer en vanlig rockerlåt, ja, som vi spiller hver eneste dag her. Jeg synes også rent teknisk at det virker vanskeligere å spille Tivoli-musikk enn vanlig, ja, heads on rock'n'roll. Ja. Ja, er du enig med det, Bjørte? Du er jo musiker selv. Mm. Men at jeg synes også, jeg er enig med Steinar, jeg. Ja. Hva har skjedd i løpet av de siste 24 timer, spør jeg. Og da, jeg kan begynne jeg hørte da Einar Tørnqvist var her, bare, jeg er egentlig 22 timer. Nei, fordi vi kan ha med hva som har skjedd i radiosendingen i går også. Har du ikke fått med seg det? Ja, man ikke har skjønt det. Er ikke som Mensa-medlem likevel? Nei, tydeligvis ikke som Mensa-medlem likevel, nei. Ok. Ja. Vi kan ikke begynne med Tore i dag. Ja, det kan vi godt gjøre. Vi har en litt felles historie. Faktisk, vi har felles historie i dag. Og jeg har jo opplevd noe helt utenom det vanlige de siste 24 timene, som ikke er noe veldig dramatisk eller noe sånt, men det er bare noe jeg aldri har opplevd tidligere som skjedde meg. En UFO som landet i hagen, eller ja, noe sånt? Ja, det er søren ikke langt unna. Det søren er faktisk så stor hage har jeg. Altså, du har ikke så stor hage at hvis noe hadde landet i hagen din, så hadde du fortsatt kalt en UFO, hvis du skjønner hva jeg mener. Nei, men det er fordi jeg klarer å identifisere det når det er landet i hagen. Ja, identifiserbart objekt. Så bare fo da, når det kommer i hagen. Ja. Ja. Mitt inntrykk er at det ofte så svever de UFO-ene over, og så kommer de ned... Vi hjelper en lysstråle. Ja. IFO blir det. IFO blir det å identifisert flyvende objekt. Mm. Det er nok helt riktig. Vær så god, Tore. Det som skjedde var at jeg fikk en leveranse av et vegg til vegg. Hva fikk vi? En leveranse. I Tyskland, i Berlin. Finske tidene, så er jo det V, er jo F. Jeg får da kuk i leveransen. Ja, nå er du på glid nå. Kjempegøy å høre. Mens i Frankfurt er alt gemeint. Nei, takk for meg. Orker ikke. Vær så god. Du fikk en leveranse. Jeg fikk en leveranse av et vegg-til-vegg-teppe som jeg hadde bestilt fra maksimal bosituasjon på her for en stund tilbake. Ferdig kuttet. Det som skjer er at du må lage en tegning av rommet du skal ha vegg-til-vegg-teppe i. I mitt tilfelle, da soverommet der hvor jeg sover. Mm. Ellers hadde du ikke kalt det soverom, bare rom. Ja. Og da... Værerom. Man lager en tegning, og jeg lagde et lite overslag på et par centimeter i alle retninger. Ja. Og når du kommer opp dit, så legger de på ytterligere 5 centimeter i alle retninger. Riktig, for at du skal ha noe køtt i. Ja, men likevel så manglet det 2 meter av det teppet som jeg hadde bestilt. Nei, det er ikke mulig! Maksimal bosituasjon, hva er det dere driver med? Dette her, se, altså, det der greiene der, det Løvenskjold-operasjonen der, den stoler ikke jeg helt på. Maksimal uflaks-situasjon. Ja, uflaks kan du si, eller bare ikke dyktighet, mangel på dyktighet. Dårlighet. Ja. For det er jo da formen på teppet skulle være
være som en pistol med tjukt skjefte, hvis du skjønner hva jeg mener. Altså et L-slags rom, dette her. L-slags rom, absolutt. Bare at selve pistolløpet var da halvparten så langt som det skulle være. Og det er jo da en prosess som da må settes i gang av meg. Ja. Er det så liten pistol sånn som du kunne ha nede ved ankeren? Ja, den er litt sånn, hva skal jeg si, en kort luger. Kort luger, ja. For de som tar pistolreferanser. Ja, det, de fleste gjør det. Ja, luger må du ta. Men kommer det folk... Hvis du ikke kan luger, så det bør google oss. Ja, det er dannelse, det. Det er allmenndannelse. Men kommer det folk med dette teppet for å feste det til gulvet? Nei, jeg var og hentet det på maksimal bosituasjon og måtte selv feste det til gulvet. Jeg har gjort det i en litt enklere form i et helt kvadratisk rom for 3 år siden. Ja. Og jeg synes jeg klarte det ganske bra. Det er bare å teipe det fast til gulvet, rett og slett. Mm. Ja. Dobbeltsidig teip, så enkelt er det. Og så... Men måtte du inn på mailen din og sjekke om du faktisk hadde gikk? I riktig mål og nei, det måtte jeg ikke, fordi den tegningen som jeg da hadde laget hadde jeg gitt til han som jobbet på maksimal bosituasjon. Du hadde ingen kopi av den tegningen? Jeg har ingen kopi av den tegningen, og jeg kan alltid ta kopier av tegningene! Ja. Det er jo lov å håpe at den er i en eller annen perm oppe på maksimal bosituasjon. Du tenker på perm? Jeg tenker på perm. Men likevel så husker jeg at de ringte meg og sa sånn, de trenger å lage en skjøt på pistolen din. Mm. Og da sa jeg, det får være greit med skjøt, så kanskje de har glemt å ta med selve skjøten. Ja, det er jo det de har gjort. Ble du pisset? Sint, pissende sint. Og jeg tenkte, jeg tror teppet kostet noe sånn som 10.000 kroner eller sånt. Svindyr teppestender. Hva skjer med altså, teppet på soverommet? Hva er det for det? Fordi det virker deilig. Hvis jeg ramler ut av senga for eksempel, så er det mer behagelig enn å ramle på parkett eller annet. Skipsgull som du har nå. Ja, faktisk. Det er altså, vondt å ramle på skipsgull. Har ikke valgt det selv. Nei. Og så blir det jo bedre for bekstrem når du lander på det. Bjørte elsker skipsgull. Jeg vet faktisk, han har snakket om det i mange, mange år. Og det er jo fint på skip. Ja, vi bor jo ikke på skipet. Hvis jeg hadde bodd på skipet, så er det det første gulvet vi hadde valgt. Det er helt sikkert, da ville jeg aldri lagt teppet på det. Hvis jeg levde som pirat, ikke sant, store del av året, så kunne jeg til og med hatt skipsgulv hjemme, bare for å liksom minne meg selv på at jeg er pirat. Men jeg, for å si det som en pirat, det var ergerlig at dette teppet ikke var langt nok. Og det er jo da som jeg skulle egentlig til å si, det starter en prosess som jeg ikke har lyst til å starte. Må jeg bare, det mangler en bit her, jeg må opp dit der, jeg skal ringe de der, de skjønner ikke det. Kvitteringen, liksom. Jeg mistet kvitteringen. Nei, shit! Altid ta kopi av tegninger og kvittering! Jeg mangler all dokumentasjon. Nei, det høres fælt ut. Egentlig tenkte jeg bare, jeg skal bare kaste det. Men du blir ikke støvete på rommet med masse... Du bruker noe som heter støvsuger, og som suger støv opp. Hater det. Ja. Det som er, det blir også stillere på rommet, for det, jeg tenkte på det i dag tidlig. Jeg gikk gjennom researchcenteret / biblioteket her på NRK, for det er min foretrukne vei til vårt kontor. Så tenkte jeg, fader, det har blitt skittent og flekket til det teppet her på researchcenteret. Hvorfor kan de ikke ha parkett? Og da tenkte jeg tilbake mange år. Og da tenkte jeg, da husker jeg på et møte hvor vi snakket om hvorfor kan vi slutte med tepper her i NRK, men det har med lydisolering å gjøre. Ja, det er sant. Lun, fin stemning her på NRK. Jeg vet hvorfor jeg liker sånn skipsgulv, for det er jo fordi at jeg, når jeg går rundt med støvsugeren hjemme, så tror jeg at jeg er på et sånn slaveskip. Tror du det var skipsgulv der hvor slavene lå under dekk? Tror du de hadde skipsgulv der hvor de lå? Nei, egentlig ikke. Fordi jeg prøver å finne liksom, eller den pinpointede humoren i det. Fordi du bare tenker at jeg synes det er morsomt å være på slaveskip. Ja. Nei, fordi at jeg føler at når jeg går rundt med støvsugeren, så føler jeg at jeg er slave hjemme i mitt eget slaveskip. Ja, nå synes jeg den begynner å modne seg. Så du tenker på en måte en moderne slave vil jo støvsugd? Ja, det vil han jo. Ja, det er klart det. Men for 150 år siden så må man jo svabre eller vaske med mopper. Takk for din historie, takk for din humor, Bjørte. Hva opplevde du i går som har vært å nevne her på radio? Du og jeg, Steinar, nå henvender jeg meg til Steinar, eller fortell dette til deg, Tore, og lytterne, for all del. Vi var jo på et kulturelt arrangement. Vi var på Litteraturhuset i en sal der, som der Bjørn Eidsvåg. Hovedsal, det er liksom den... Ja, er det hovedsalen? Ja, det er hovedsalen. Men det er ikke noe svære greier. Nei, det er ikke noe svære greier. Nei. Jeg trodde kanskje det var en enda større en, men det er nettopp. Nei. Men det var presentasjon av Bjørn Eidsvågs bok Tro og Trass. Men han er jo sangartist. Hvorfor har han skrevet bok? Ja, men det er et godt spørsmål. Men dette er hans første bok. Kanskje sånn som jeg fikk inntrykk av på den pressekonferansen, så følte jeg på han at dette var hans siste bok. Han var slitsomt. Veldig, veldig slitsomt. Den er bare på 220 sider, men han synes det var dødsslitsomt, så det skulle jeg aldri gjøre igjen. Så da vil jeg
heller kan han ikke touch da, eller derfor han synes det er så slitsomt? Tror du Bjørn Eidsvåg kan touch? Nei, det tror jeg faktisk. Og så tror han faktisk har for tjukke fingre for de fleste tastaturer. Nei, man har spesialtastatur, visste det. Er det satt for tjukke fingre? Sånn, man har de største fingrene jeg har sett. Ja, men nei, absolutt. Ja, for det vil jo bare, i det du trykker ned K-en, så bare kommer alt det L og J med. Ja. Men jeg har en spesialgitarer også. Det derfor, ja. Men det er lenger mellom strengene. Ja, helt riktig. Men han sang jo litt også. Ja, han klarte ikke å dyse. Nei. Han sang den der Det suser i siv også. Eller, ja, det suser i underlivshårene til kvinner. Ja. Eller vasser i sivet ditt. Altså, er det Floden jeg snakker om? Det er Floden, ja. Du hadde med seg noen til å synge sammen med seg, men du kan ikke synge den alene. Ja, han hadde med seg Elvira Nikolaisen. Ja, nettopp. Og band. Jeg tenkte hvis Elvira Nikolaisen ikke hadde vært der, om kanskje jeg hadde fått lov til å synge. Jeg tenkte akkurat det samme, Steiner. Det synes jeg blir bare useriøst. Det blir useriøst. Han kan ikke være morsom hele tiden, Bjørn Eidsvåg. Han har et seriøst image å ta vare på oss. Ja, men det var et useriøst arrangement. Er det det? Å lansere en bok? Nei, det var seriøst. Han ble ikke om Gud og Jesus, som ikke nok er veldig useriøst. Han synes om to bonger, han synes det var litt lite, Bjørte. Du har vel de bongene fortsatt, for jeg gikk og hentet drikke til deg, og så hentet jeg til meg selv, og så brukte ikke du bongene dine. Nei, jeg kunne jo ha gitt de bort, eller noe sånt. Ja, til meg. Til deg. Kunne jeg tatt meg en liten Pepsi Max? Er det noen andre kulturkjendiser som var til stede under dette arrangementet? Sigurd Dagsland. Ja, han var det. Han er svær. Inge Lise Rypdal. Hun er svær. Det var ingen andre forfatter. Astrid S. Er det sant? På lanseringen av boken til Bjørn Eidsvåg? Yes, jeg tror det var Siv Kalvik. Nei, hva heter hun? Siv? Hva faen er hun? Meteorologen? Hun som satt rett foran deg med langt lyst hår. Rett foran meg? Nesten på skrått. Astrid Smeplass og Siri Kalvik. Hva slags arrangement var det? Det var hun. Siri Kalvik? Ja, hun var det også. Hva slags interesse av Smeplass av Bjørn Eidsvågs bok om Gud? Kanskje hun tviler hun også? Ja, kanskje. Det kan være. Det er tvil andre. Men i hvert fall, det var et hyggelig arrangement. Vi dro før signering. Vi kjenner Bjørn så godt at vi hadde ikke blitt imponert av å få en signert bok av han. Kunne feka kjøpe på nett. Som helst. Ja, jeg har kjøpt den på lydbok, jeg. Ja, du dro hjem umiddelbart etter arrangementet. Hva sa du, Steiner? Du dro hjem umiddelbart etter arrangementet. For jeg skulle se en fotballkamp. Det var derfor, hvorfor sa du ikke det? For det virker som bare Stikker, Steiner, kom i en taxi. Hvorfor kunne du bare sagt, det er en fotballkamp? Så kunne jeg skjønt hvorfor du liksom brøt med meg på den. Ja, men jeg følte at du brøt med meg fordi du ville spise kebab. Du visste ikke du da. Så du spiste kebab i går, men hva med deg? Var du innom Bislett på veien hjemme? Nei, det var ikke, det var ikke. Jeg skal si hvorfor jeg spiste kebab. Hvorfor spiste du ikke? Du får ikke mat hjemme. Nei, jeg får nesten ikke mat hjemme. Jeg var kona som lagde middag i går, og lagde grønnsakssuppe. Grønn. Det er ikke mat. Nei, det er nettopp det. Men så skulle hun lage pannekaker også. Jeg tenkte, jippie, pannekaker er mat. Ja, fordi du kan dyppe det i grønnsakssuppa. Nei, fordi du spiser suppe først, og så pannekaker etterpå. Gjør man det? Men det var det er ganske vanlig. Da. Det er suppe først, og så det er veldig vanlig. Men da var det ikke nok pannekaker til meg. Så jeg fikk bare litt vond grønnsakssuppe, eksperimentell grønnsakssuppe, og ikke noen pannekaker. Hevna meg da med å kjøpe kebab etter Bjørn Eidsvåg. Ja, du var i din full rett. Jeg var det. Du var på Bislett Kebab House. Jeg var det. Ja, for de gode for å være gode. Hvordan er standarden der nå? Standarden er god. Den er det. God standard. Ja. Satt du der og sa sånn, Nei, jeg gikk skamfull gjennom gaten og spiste kebaben. Jeg orker ikke å sette meg ikke ned der. Går og spiste kebab. Plutselig er det sånn her, nå får du sånne studenter og sånne, sånn universitet, høyskoler i området der. Mett, Oslo Mett. Ja, så plutselig er det Nei, og så kommer det noen brisende folk og er Hva? Sterne Sager, ja! Sitter som i kebab-sagen! Han koser under hagsagen! Åh, så jævla, du får alt ta en selfie mens du spiser kebab-sagen! Ja, det er forferdelig. Derfor gikk jeg litt sånn i trange smug og spiste kebab. Så gikk du og spiste hele tiden? Alt i bevegelse hele veien? Nei, jeg gikk veldig sakte på et tidspunkt. For det er kebab-forbud i Teslaen? Ikke, ja. For de andre i familien. Han hadde ikke drukket masse øl også, han kunne kjøre Teslaen hjemme. Ikke masse. Okay. En liten enhet. Ja. Nei, så, ja, det må være lov. Ja, det må være lov. Er ikke det fortsatt lov? Og så føler jeg også at kebabkjøttet trekker til seg den alkoholen som er hjemme. Ja, ikke sant? Og den feite sausen. Ja. Og du har jo gått der mye også. Du har gått helt til ja. Altså jeg gikk vel i null så går du og spiser kebab, så går du i null ja. Veldig langt stikk, altså det som er praten mellom stikk to låter. Stikk er langt. Vi skal høre Susanne Sundfør, Fade Away. Hvorfor var ikke hun der? Hun kunne vært der. Hun kunne absolutt vært der. Ja, absolutt. Det er rart, veldig rart. Radioresepsjonen NRK P13. Everybody's changing. Det var Keen her i radioresepsjonen på NRK P13. Og Keen, nå skal jeg bli sånn her, sånn som radioprogramledere egentlig gjør. Keen, de spiller i Oslo Spektrum, nei, Sentrum Scene, i februar.
Jeg prøvde å høre på den nye CD-en, eller hva det nå heter, albumet til Keane, fordi det ble anbefalt her på en eller annen radiostasjon jeg satt og hørte på. Men det synes jeg ikke var noe særlig imponerende. Nei. Så var jeg rett og slett gørkjedelig å høre på. Men den sangen her, de har jo et par, tre sånne megahits, som jeg synes jeg elsker i gang jeg hører på radio. Kjempefin sang, dette her. Kjempefin sang. Alle forandrer seg jo. Ja. Og det er jo da en brandfakkel, for noen mener jo at folk er ganske konstant gjennom hele livet. Eller bare fakkel, kan man må si. Eller bare fakkel, tenk mener at de er mer konstante. Mm. Men det er klart, man endrer jo holdninger og meninger basert på kultur og arv og sånt. Ja, men gjør det. Jeg synes for eksempel det var en bedre idé før å vippe en kampestein ut for fjellet ved Stad enn det jeg synes i dag, men ville fortsatt gjort det. Ja. Sånn sett, så gjennom handlingene mine så er jo den samme. Men du tenker at om 15 år så vil du aldri lempe en kampestein ned en skråning? Det jeg ville gjort var hvis det var en veldig suggererende stemning, altså såkalt gutta-stemning som det kaller det her, som vi kaller det her i Norway. Så hadde jeg nok ikke klart til å være, men hvis det var da jeg hadde ansvar for en gjeng ungdommer mellom 15 og 25 år, som jeg aldri kommer til å ha, så hadde jeg nok stoppet det. Ja, men husker du hvem som stoppet oss fra å trille den trommelen, altså den kabeltrommelen, ned fra Hønsel og Visas hus? Ja. Det var jeg, det skjønner du? Ja, det var det, og du var jo også. Jeg var også for den eldste, det kan jo ha noe med det å gjøre. Eller, vi var et par tre stykker, ja, det var flere, var det bare oss to, eller? Tror du var jenter der også? Jenter var også. Men jeg tenkte, jenter tenner sikkert med på ansvarlige menn som sier, nei, vi dytter ikke den trommelen ned. Ja. Så var det derfor du stoppet det, rett og slett for å få mus? Nei, jeg stoppet det fordi jeg tenkte at det ville drepe folk nederst i bakken der. Ja, og det er ikke mye guttastemning det. Det hjelper ikke for mus da. That's what we call guttastemning here in Norway. So, ja. Men jeg hadde sånn, spillopper eller folk hvis de skal... Spillopper? Ja, hva kaller du det da? Tulleting da. Pranks. Eller hvis folk, naboer fester høyt og spiller voldsom høy musikk og har vinduene åpne og sånn, så tenker jeg sånn, shit, det irriterer meg litt. Mm. Men det sitter så langt inne. Jeg må alltid spørre meg selv. Dette, vil jeg være den som ringer på og ber folk dempe musikken? Ja. For jeg tenker sånn, det er jo... For du har jo også vært der, ikke sant? Ja, det er nettopp det. Og jeg kan finne på å være der noen ganger når jeg kommer sent hjem selv også. Ja. Og du spiller jo veldig musikk. Høy musikk, mye høyere enn alle andre. Ja. Det din høy musikk er dobbelt så høy som andres høy musikk. Det er jo gi og ta, liksom. Ja, det er gi og ta, da. Ja. Mm. For plutselig så åpner de døra opp, så er det bare 22 år gammel fyr som har norskspill, så bare... Bjørtis, den gamle er like. Hallo, familien. Ja, hvis jeg har tatt masse Molly og sånne ting, så kan du risikere ikke, vet du hva, vi sier ikke Molly. Nå er det greit, det må jo være greit å si Molly nå etter Exit. Nei, vi sier ikke Molly. Hva med stoff da? Rus, at de har ruset seg da. Ikke bare drukket, men de har ruset seg. Og da kan de, da er det ikke sikkert de kjenner meg igjen. Og da kan de bare slå en trynne på meg. Det er da de kjenner deg igjen når de er ruset. Nettopp. Kort, altså lite logisk brist her. Molly gjør deg jo kjærlig. Altså, du kan ikke ta Molly før du skal banke opp noen. Nei, nettopp. Molly er ikke det, er MDMA, det er det ikke, ja, det? Ja, er det ikke det da? Det er liksom kjærlighetsnarkotika. Sånn, ecstasy, da får man noe danse. Ja, det vil jeg bare danse, ja. Ja, men det, når man tar MDMA, i hvert fall sett på TV, så pjusker man hverandre, koser og sånne ting. Da får man bli gode venner, og det er ikke noe særlig å ta når du skal liksom banke opp naboen. Nei, jeg skjønner det. Da må man ta andre. Du hadde aldri banket opp naboen, Bjørn. Nei. I hvert fall ikke på Molly. Nå skal jeg ikke si Molly mer. Nå skal Vi skal snart til flautkonkurransen, og du skal gjøre det flaut for Bjørte og meg. Ja. Og så er det en som sendte oss en e-post, han heter Elvis Presley. Hei, Elvis! Som jeg synes er en morsom navn. Ja, det er et kjempegøy navn. Han heter, altså det står øverst også, han heter Elvis Presley. Tenkte jeg det? Men foreldrene var sikkert glad i Elvis, eller også har de på en måte lagt en morsom variant av det. Men han kommenterer litt da på flautkonkurransen her i radioresepsjonen. Han skriver her, det hittil flauste i flautkonkurransen, Steinar som spiller opp hvor flaut det er å se rumpa til en av sine beste venner i 1-3 sekunder. Det var flaute. Hilsen delvis. Kanskje du burde gjøre det neste gang da, Steiner? Ja, fordi det er jo selvfølgelig Bjørte viste rumpa si til Ramona og meg i forrige uke, Tore. Og ja, det er flaut å ha en naken rumpe, men det er jo ikke sånn at jeg blir slått i bakken av det. Så ja, det er, til en viss grad er det litt oppspilt stemning i studio når noen gjør noe som er flaut. Ja. Hadde det bare vært Steinar og meg, og jeg hadde vist rumpa, så hadde det kanskje hadde vært litt sånn stillere. Ja, men sånn klamt. Men jeg synes på en måte ikke du skal trenge å ha
ansvaret for at Bjarte klarer å gjøre deg tilstrekkelig flau. Og hvis han så har valgt en visuell løsning, som han jo gjorde, ja, så er det jo litt opp til han selv at han har valgt et dårlig radiofaglig ordning på det. Men jeg vil også si at det er et samarbeidsprosjekt her. Jeg hadde ikke trengt å bli sjokkert av rumpa til Bjarte i det hele tatt. Jeg hadde heller ikke trengt å bli sjokkert av bæsjepapiret ditt, Bjarte. Selv om jeg synes det var ekkelt, så jeg hadde ikke trengt å si det. Jeg mente det jo inni meg, men jeg hadde ikke trengt å si det. Nei. Men da er det mer tydelig og åpenbart at lytterne da leser tvers gjennom alle reaksjoner, så er det kanskje bedre å være ekte da, og heller da la det være Bjarte sitt problem, at han har valgt en dårlig radioteknisk løsning. På flauheten sin. At kanskje han burde sunget en sang, eller rapatata. Stopp. Jeg synes det var heldig. Jeg synes det var ganske flaut, jeg. Men ikke spille opp. Rapapapa. Delvis plutselig gjennomskulle med en gang. Nei, men jeg tenker at det er jo radiofaglig svagt da, og ikke ha noen reaksjon. Nei, det er det jeg mener. Det er det jeg mener, men det ser jo lytterne igjennom, så vi kan ikke drive og lage falske reaksjoner. Det blir spennende nå da, å se hvor mye jeg skal komme til å liksom hause opp stemningen i flauhet her. Det er tydelig at delvis hvertfall han gjennomskuer det, så vi får se. Ja, så jeg har kanskje ikke valgt en optimal løsning selv, men jeg kommer til å, før jeg da eventuelt gjør det som ikke er mulig å høre på radio, så vil jeg da si det. Jeg sier hva det er som foregår også. Så jeg er en slags døvetolk, bare det motsatte. Høretolk er det jeg er, Steiner. Ok. Så hva du skal gjøre i flauskonferansen, det vet vi ikke ennå, Tore. Nei, og det har vi lært av Mats Løken, at det er lurt å vente med til helt opp til man skal gjøre det, utføre flauet. Veldig lurt, Mats. Eller Løken, det kan være at han heter det, at han oppfattet en løk, at foreldrene, eller besteforeldrene jobbet med løk, at det var løkbønder eller noe sånt. Ja, nettopp. Altså gamle løkgården oppå løten. Oppå løken. Ja, på løken. Det er å drive med løk på Løken, da må det hete Løken. Jeg regner med at familien til Mats Løken etter hvert forstod at man må drive veksellandbruk. Man kan ikke lage løk år etter år etter år. Man er nødt til å, for det er jo det det handler om, Steiner. Du må jo lage guldrøtter et år, og så potter et år. Jeg synes vi lier der å lage kålhur hele tiden, synes jeg. Nei, kanskje det er derfor. Mats kålhur, ja. Men synes ikke du også at det lukter mindre kål i lier nå enn du gjorde før? Det kjører så fort, vet du. Det er derfor man lukter kål, ikke sant? Man stopper ved Kjelstadbommen og åpner ruta for å putte mynter inn, og så lukter det kål. Det er jo derfor. Shit. Det kan godt være at Mats sin familie var veldig godt utrustet også, at det var derfor de sa det, at det er noe med Mats med løken. Rett i låt, skulle vi gå på det. Men det er likevel veldig få miljøer som bruker løk som bilde på penis. Det er det. Er det sant? Det, det ligner jo ikke på. Jeg vokste opp i et kristen miljø, og det var det vårløk. Ja. Eller purre da, hvis du er fra Afrika. Ja. Hvis det er med afrikansk vårløk. Vi klarte det ikke i dag heller. Nei. Vi måtte lukte litt på rasismen, men det beklager vi, selvfølgelig. Ja, men de har jo gjennomsnitt større penis enn de hvite har. Men det er jo store variasjoner innad i befolkningsgruppen også. Ja. Det er ikke viktig. Det er ikke IPCC-viktig. Det er ikke klimaforandring viktig. Det er ikke det. Det er der, jeg synes det er litt på samme nivå. Ja, for du er ikke helt overbevist, er det? Nå må vi gå videre, og så skal ingen skal spille at de blir flaue her i dag. Nå skal Delvis virkelig få smake kjeppen, skal jeg lov å si. Før det, nummer 4, vondt ment. Radioresepsjon. NRK P13. Nummer 4, vondt ment, fra den nye platta, som heter Duell, som jeg har hørt mye på. Jeg elsker dette, jeg synes det er utrolig fint. Ja, den sangen her er kjempefint. Jeg skal da til og med på konsert, det er sånn kjærestekveld med kona. Selv om hun synes i utgangspunktet at nummer 4 er sånn irriterende, at de er sånn der, nei, singer sånn. Så jeg bare, nå må du slutte, det er jo kjempefint, de er jo superflinke til å lage. Ja, så det aksepterer du, at de gjør til stemmen sin, men at Bruce Springsteen gjør til stemmen sin, det kan du ikke akseptere. Jeg synes ikke de gjør til stemmen sin så mye. Nei, men det er jo kona di, så 50% av husstanden synes at de gjør til stemmen sin. Det er sant, husstanden synes. Men jeg får den over, altså. Hun bare er ikke så opptatt av nummer 4 som det har blitt. Men jeg klarer til å få henne med på konsert. Jeg tror det blir koselig, og vi kommer til å kline og drikke vin og sånt. Jeg har lyst til å bare si noe til Bruce Springsteen sitt forsvar. Jeg tror faktisk han, helt oppriktig, gjør til stemmen mindre enn det nummer 4 gjør. Nei. Jeg er uenig, Tore. Men jeg kan heller ikke få det til at... Men du tror heller ikke på klimaendringene? Jo, jeg tror på noe av det. Men husk at jeg skjønner ikke hvordan Tore kan få det til at kona di er 50% av husstanden.
50% av en stemmeberettigede delen av husstanden. Ja, det er du kan ikke mene noe om Bruce Springsteen nummer 4 hvis du er 3 år gammel. Det nummer 4 gjør da, de prøver å synge så fint som mulig, mens Bruce Springsteen prøver å synge så støkt som mulig. Han tilhører en rocketradisjon som ble avfødt av Bob Dylan, som begynte å synge stygt. Han var en av de første som begynte å synge stygt. Ja, men Bob Dylan kunne jo ikke synge. Nei, han kunne ikke synge, men det kan tydeligvis ikke Bruce Springsteen heller, uten da å raspe til stemmen. Han har raspet til stemmen han snakker også. Synes jeg det er fint med banden som har vokalister som kan synge. Ja da, det kan jeg bli med på. Nå skal vi til flauhetskonkurransen, folkens. Her er vi jo bare sitte ned. Nå skal vi jo. Nå! Prate på denne måten! Komme for tidlig i buksene sine. I buksene sine. I buksene sine. Gjøre et stort nummer av at man forelsket. Nå begynner flauhetskonkurransen! Ja. Hjertelig velkommen til flauhetskonkurransen. Det skal fungere på den måten. Jeg har det er et audiovisuell forestilling som jeg skal gjøre, men jeg kommer til å gå ut av døra så jeg kan gjøre meg klar, og så komme inn og gjøre det audiovisuelle forestillingen. Og i det jeg åpner døren og kommer inn, så kan jeg da døvetolke, eller motsatt av døvetolke, hva det er. Høretolke. Høretolke, det jeg skal gjøre. Er det ok? Ja. Det du skal gjøre, når du kommer inn døra, er flauheten i gang da? Det kommer til å være i gang ganske fort. Okay. Ja. Men kommer du til å være lenge borte? Kvarter 20 minutter. Ja. Okay, husk at, og nå må vi huske at Elvis Presley, han gjennomskuer hvis vi spiller. Ja. Så her skal ikke spilles. Jeg bare lurer på om man skal kle seg ut eller bare ikke kle seg naken, for det orker jeg bare ikke. Nei, skjønner. Det er noe med naken kropp i dette flate studiolyset som er bare stygt uansett. Er det stygt? Er det flaut? Nå, jeg har penis ut av buksesmenken og synger Chicago-aktig musikk. Det er MeToo, jeg orker ikke å se på meg. Nå var det sånn at det var sånn, skal jeg se eller skal jeg ikke se? Ja, jeg så en gang. Først så trodde jeg bare var en hva trodde du var sånn? En halv grillpølse. Ja, men det er omtrent sånn det ser ut. Men jeg trodde, jeg ble så sjokkert, for du kom inn, så holdt du hendene foran penis, og det mener jeg var en genistrek. For først tenkte jeg sånn, nei, han skal bare komme inn og så si det. Jeg kom inn med penis og synger. Ja, for å lure lytterne på. For å lure også. Ja, for da hadde vi sagt, nei, det er ikke noe penis. Og jeg kjenner dere, det hadde nok sagt det. Fy søren. Jeg måtte fram med grillpølsa, den halve grillpølsa da, som måtte poengtere at den så ut sånn. Ja, men det var sikkert en halv en inn i buksa, ikke sant? Ja da, det var en halv en inn i buksa. Jeg måtte se en, jeg så to ganger. Den første gang, jeg så en gang, men andre gang så måtte jeg bare se, bare for å forsikre meg. For i et øyeblikk så lurte jeg på om han var omskåret. Ja, det stikker litt ut. Det stikker litt, plomma var jo litt... Nå har vi de fleste et godt bilde av den også. Ja. Nei, ja, jeg er omskåret. Nei! Jeg gjorde det selv på en speidertur i 1988. Kjempegøy. Speiderboka. Det gjør det omskjæringen. This is what we call guttastemning her i Norge. Ja, absolutt. Nei, jeg ble skikkelig rød i toppen. Rød. Er det sant? Ja, jeg går. Og delvis, du kan si hva du vil, men dette er ekte følelser. Jeg synes det var forferdelig. Og det at vi har en, på en måte, en familierelasjon også, er forferdelig. For rumpa er mer enn greit, oss til og med innad i familien. Når du snur deg rundt, da er det ikke noe morsomt lenger. Nei, det er ikke noe greit. Det var ikke noe moro. Og så, hva synes du om at jeg hadde Chicago-aktig rap-app-musikk i tillegg? Det fikk jeg ikke med meg. Nei, jeg sa rap-ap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 p
sekund, snudde meg bort, fikk med meg at du er liksom halvveis halvjøde, kan jeg si. Ja, men ja, nei, det var grusomt. Ja, så gøy. Hva er skalaen? Ja, nå vet jeg ikke hva skalaen er, da man gir opp til 100 poeng, og 100 er det mest flaue. Nå vet jeg ikke hvordan det gikk forrige uke, så jeg har ikke fått lagt inn det i regnearket her. Vi har ikke tilgang til regnearkene dine, Tore, så vi kjørte en one-off der på en måte. Ja. Hvor mange poeng var det Bjarte fikk da? Er det noen som kan huske det? Altså, kanskje jeg kan skrive det opp, så sjekker jeg etterpå. Ja, men foreløpig da, hvis vi... Hører du på podcasten av det, Tore? Ja, det kan jeg gjøre. Så er det da bæsjepapiret til Bjarte som leder med 184 flauhetspoeng. Ja. Og da blir det spennende å se da, hva det er jeg klarer å få nå i uke 40. Jeg har et tall. Hva er det med skalaen din, sa du? 0-100. 0-100 hva da? 100, flauhetspoeng? Oi. Nei, det var der oppe det altså. Det var... 100.
Nei, jeg... 94 gir jeg. Oh my god! Jeg gir også 94. Ja. To ganger 94! Ja, fordi det... da hadde du vært helt naken. Altså det, jeg sa det jo når du var ute, Tore, så sa jeg bare han ikke er naken. Ja. Og du var jo nesten naken. Altså, var det ikke nesten verre da? På en måte. Men jeg er naken. For du vil jo akseptere å dusje naken sammen med meg, vil du jo kunne akseptere i verste fall. Men det å dusje bare med å ha penisen ut av buksesmekken er jo mye verre, fordi det ikke hører hjemme i dusjen i det hele tatt. Tissen hører jeg er jo blitt, både du og jeg har blitt mye tut nå, Bjørte, bare så du vet det. Ja, vi har det. Varsel, det. Nei, det var ikke noe varsel, men det hadde jo ikke blitt så flaut. 188 poeng, det er 4 poeng mer enn det, Bjørte, og jeg går inn i ledelsen som en flere. Ja, men det er riktig, det er riktig, det er riktig. Veldig bra, Tore. Altså, sånn, delvis. Kjempebra. Ikke dum den delvis. Nei. Nei, men nå er det, når man har vist pikken, da er det ikke noe mer da. Da mener jeg at den flautskonkurransen er over. Du har et trinn trill. Hva er det? Ereksjon. Nei, for faen, det gjør jeg ikke. Nei, hvis dere gjør det, vet du hva? Du kan gjøre det, Steiner. Ikke gjør det, Steiner. Jeg gjør det ikke, og dere gjør det heller ikke. Da mener jeg anmelder dere til ledelsen. Ja, det skal jeg faen ikke se. Jeg skal ikke se ereksjonen deres. Hvis du gjør det, Bjørte, da dreper jeg deg. Jeg mener, jeg dreper deg. Det er jo en drapsrussel. Ja, det er en drapsrussel. Du bare spiller flau. Hvis det, faen, noen kommer inn med ereksjonen her, faen, da kapper jeg. Slå ballen deres så blå til ballen. Ute på gangen bitt litt lenger enn Tore. Ja, du får, får den tiden. Nei, det gjør det, jeg mener, det orker jeg ikke. Det er det ingen som gjør her. Det gjør vi ikke. Dit går vi ikke. Vi får se hvordan det utvikler seg etter hvert. Det er lenge igjen til jul, for å si det forsiktig. Åh, skal du spille god jul nå? Red Hot Chili Peppers kommer her med Road Trippen. Takk skal du ha, Tore. Ja, veldig bra, Tore. Tusen takk for poengene. Dette er Radioresepsjon. NRK P13. Det var det Chili Peppers med Road Tripping. That's what we call guttastemning her i Norway. Og du er på radioresepsjonen på NRK P13. Og nå skal vi til kjøre debattspalten, og da skal vi prøve å balansere det litt, for det har vært veldig guttastemning hittil i programmet med den penisen din, Tore, som jeg synes var anskåret. Jeg synes det også, at den var litt omskåret. Men hvorfor har du ikke liksom tatt hele? Eller, du har fått trang forhud egentlig. Jeg har nok egentlig mer nisselue, men den ble dratt litt tilbake på grunn av hyrt og styrt. Hytten og styrten. Hytten. Hytten og styrten. Ja, jeg tror det er hytten og styrten, ikke? Ja, for at det skal rime ordentlig, så hadde det vært hytten og styrten. Ja, riktig. Mm. Jeg likte det ikke. Og jeg ble flau av det. Og derfor leder du hele flauetskonkurransen. 188 flauetspoeng, det er ganske bra. Altså, prøv å slå den. Og vi snakket om hva kan man gjøre som topper dette, og det er ikke mye man kan gjøre. Det er eventuelt en ereksjon, og det er sagt, det er lagt ned forbud mot. Det skal vi ikke gjøre. Ingen vil det, ikke sant? Ingen gjør det. Men man vil jo ikke, men man vil jo gjerne vinne. Jeg har jo ikke det vinnerinstinktet. Nei. Men Tore, jeg har det. Jeg har det. Jeg skjønner ikke hvor vi har fått det fra. Nei, akkurat i disse sammenhengene så har vi det, Bjørte. Ja, vi har det. Jeg mener, hvis noen kommer inn med ereksjon av dere to inn i dette studio, da går jeg ut og blir borte resten av sendingen, og det lover jeg. Og så kan vi flytte til slutten. Akkurat den dagen. Nei. Det må vi gjøre. Ja, da skjønner jeg det gjennomskredet. Ja, du gjør det. Jeg gjør det, vet du. Du er ikke noe glad i guttastemning, sånn som vi kaller her i Norge. Jeg er glad i en god, trivelig, moralsk guttastemning. Ja. Og nå er det jo ikke forskjell på kjønnen heller, så nå er det jo bare stemning. Stemning, ja. Menneskestemning. That's what we call stemning her i Norway. That's what we call human stemning her i Norway. Ok, vi kjører debatt. Høyresiden er nazi. Venstresiden er stasi. La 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 la, Bollestad får svare. Kjør debatt! Programleder. Nå er tiden ute. Kjør debatt! Kan jeg bare nevne noe før vi går i gang, apropos Bollestad som blir nevnt, og det er Olaug Bollestad som er vel nestleder i Kristelig Folkeparti. Ja, det tror hun er, ja. Hun har jeg sett på TV i det siste, hvor hun snakker om Instagram-profilen sin, opp til flere TV-programmer og radioprogrammer, hvor hun blant annet legger ut det, så vidt jeg har hørt, jeg har ikke sett det selv, nakenbilder av mannen sin, har du hørt det? Ja, det er så hvis mannen hennes sovner i bilen i bare overkropp, så tar hun bilder du legger ut på Instagram. Ja, han går veldig mye på overkropp, for han har så høy, lavt stoffskift. Vet du hva, det der er clickbait, mener jeg da, så liksom followers bait, fordi faen, man blir nysgjerrig på å se nakenbilder av mannen til Bollestad, så går man og søker opp, og så sier jeg gjorde det, men jeg følger den ikke. Men tenk hvis det var en mannlig nestleder i Kristelig Folkeparti som tok bildet av sin toppløse kone som ligger og sover i passasjersetet på en bil, da. Boia! Kanskje ikke kjønnene var så like likevel. Det er veldig godt sett, Tore. Takk skal du ha.
Vi skal gå i gang med første påstand. Hvem, kanskje du begynner? Jeg har veldig lyst til å begynne, før det kommer en fra Tore Bok her. Hei, Tore Bok. Hallo. Dødsårsak bør stå i dødsannonser for å fjerne tabu rundt det med å snakke om døden. Ja. Og det synes jeg er en kjempegod idé. Jeg er såpass nysgjerrig at jeg vil gjerne vite dødsårsaken når folk går bort. Skyting, selvskyt ved, ved hagle, for eksempel. Ja, for eksempel. Eller skyte andre med hagle. Det er ikke dødsårsaken, at man skyter andre med hagle. Du kan ikke dø av å skyte andre med hagle. Eller hvis ikke, nei, da må du skyte tilbake igjen. Det må stå skutt av hagle. Ja, men hvis man skyter seg selv med hagle, altså såkalt selvdrap, så vil det at det skal stå i annonsen. Ja, men jeg vil også at det skal stå at vi blir skutt med hagle. Ja, det skjønner jeg, men det er greit. Men skal det stå, være noe mer utdypende? Nittedal Express, liksom, skal det stå der. Eller hva slags ammunisjon de har, og kanskje type. Ja, men nå snakker vi jo bare om skyting. Det kan jo være tau, det kan være... Ja, men du vil at det skal stå... Nei. Er det bare ved selvmord at du skal gjøre dette? Eller det... Nei, alle. Det være seg... Kreft. Men jeg skjønner aldri, AIDS. Når folk ligger på dødsleis, det de fleste dør av, da, vil jeg tro, som er på en måte at man, kroppen ikke orker mer, sånn det heter. Hva er det egentlig du dør av da? Forkjølelse kanskje, lungebetennelse. Ja, men du dør jo ikke av forkjølelse. Den må jo ha utløst noe som gjør at hjertet ditt stopper og ikke pumper blod rundt i årene. Nei, jeg tror at du blir så svak til slutt at hvis du får en lungebetennelse så klarer ikke kroppen å stå imot den. Så det du egentlig vil gjøre er at legge ved det, jeg vet ikke om det er riktig bruk av ordet, epikrise eller noe sånt nå, der hvor det står alt det, er det epikrise? Nei, epikrise står jo alt det som har skjedd på sykehus. Det kunne vært fint å få da. Det fra innleggelse eller fra, altså, fra liksom første legebesøk i, altså. Ikke hele den helsedatabasen, det trenger ikke å legge ut, men de siste to årene kanskje kan være gøy å sette? Ja, at man liksom løser, da frigir man passordet til den som har dødd, sånn at da kan hvem som helst gå inn og sjekke det. Nettopp, litt sånn skattelisten. Ja, så da ser du sånn, Tora sjekket meg hva jeg døde av, men det spiller ingen rolle for deg, for jeg er jo allerede død. Ja, men man trenger jo ikke heller ha sånn som i skatten, at man trenger ha varsling at noen har vært inne. Ja. For da blir det jo lettere å gå inn. Men da bare blir du nysgjerrig, ikke sant? Ja. Når du leser dødsannonser og tenker, fuck, noen har dødd i min omgangskrets, men jeg vet ikke hva han døde av! Ja, men jeg er ikke ute etter noe annet enn en sånn hashtag lungebetennelse, eller jeg trenger bare ett ord. Jeg trenger bare hashtag AIDS. For å gjøre det på en måte litt gøy, sånn som man gjør det med skattelistene. Jeg er ikke ute etter å lage noe gøy her. Nei, men kanskje tabloidene er ute etter det. Og la oss si at man slipper dødsårsak en gang i året, så er det sånn, her er det kulturkjendisene dør av. Her er de mest døde i Norge. Det er jo kjempebra. Se Bård Ylvis Åker, hvordan han døde, altså i fremtiden. Men jeg synes det med hashtag var ganske lurt, ja. Du trenger bare ett ord. Ferdig. Ja. Ja, nettopp. Og jeg trodde du nå, Tore, mente at Bård Ylvis Åker, dette dør kulturkjendisen av i fremtiden. Ja, men det kan jo være også det kulturkjendisene dør av nå, at det endrer seg over tid da. Ja. At det kanskje er mindre alkohol i kulturkjendisene. Mer molly, kanskje. Ja. Mer russ. Mer russ. Ja, nei, men, okay, og koktommer i trekasse også, som heller sikkert ikke er bra i lengden hvis du bare lever av det. Tenk da, han, Jon Nygaards karakter, døde av å få altså, kasser med hummer over seg. Ja, ramlet en hummer. Hashtag hummerkasse. Greit, ja, men fint, da har du ytret ditt ønske om at du vil ha forklaring på hva folk døde av. Jeg har fått ytret det. Hjertelig takk. Jeg skal ta en innsendelse fra Magnus. Hei, Magnus! Takvapp. Ikke Takvam, eller Øreflippnes, som jeg kaller den, for han har veldig store ører, litt sånn som jeg selv har slitt med hele livet. Hatt store ører i forhold til resten av kroppen. For store ører og for liten forhud. Det er der jeg har fått skinnet. Altså penisen min har blitt festet til hodet i stedet, dessverre. Sånn går det når gener smelter sammen. Sånn går det noen dagene, som vi skal ta litt senere her. Jeg skal ta hans innsendelse her, og han skriver... Hans innsendelse. Han har laget masse fin filmmusikk. Nei, den er ikke... Jeg skjønner den. Jeg skjønner den ikke. Tenk på hans simmer, ikke sant? Ja, egentlig. Det var bare noe som jeg kastet ut av meg. Kom igjen, Tore. Vær så god. All hvit fisk smaker det samme. Ja. Kun tilberedningsmetode og tilbør som avgjør hva som er best kjørdebatt. Der er jeg til dels enig. Jeg er til dels enig, men jeg synes jo ikke sei og piggvar smaker det samme som torsk. Det må jeg bare mene. Men sei og torsk, det er ikke langt unna hverandre. Nei, men så kan man jo også argumentere med at sei kanskje ikke er
så hvit som de andre hvite fiskene heller. Gråere, ja. Men piggvar og torsk er jo like hvit, men piggvar er seit i forhold til torsk, altså det smaker ikke sammen i det hele tatt. Ja, men makrell er ikke det hvit fisk? Nei, det er brun fisk. Er det brun fisk? Nei, brun som er brun og gang. Jeg mener nesten at altså, hvis du tar en blindtest, så, altså laks, ørret, torsk, sei, det smaker ganske, ganske likt. Ja, jeg vil nok heller faktisk si at all rød fisk smaker det samme. Jeg klarer vanskeligere å skille mellom ørret og laks enn det er mellom torsk og piggvar. Ja. Men nå, vet du, jeg husker ikke helt smaken på piggvar. Piggvar er, de må ofte posjeres. Smaker ofte litt sånn torskaktig. Ja, de må liksom posjeres for å få den. Altså, den kan bli veldig, veldig hard hvis du koker den for lenge. Ja. Mens torsken, ja, den ramler jo fint fra hverandre stort sett. Ja, ja, det gjør det. Men det gjør jo laksen også, og ørret nå. Den gjør det. Ja, den gjør det. Nei, jeg synes all, vet du hva, jeg har egentlig lyst til å gå inn i påstanden. All fisk smaker ganske likt. Ja, jeg synes det er en like plausibel påstand. Alle påstander er på en måte plausible, hvis man kan si at den påstanden er plausibel. Tilberedningsmåten, det er det samme som ja, men kjøtt og det. Ja, men, ja, er det. Ja, kanskje ja. Bortsett fra lam, så skulle jeg hatt problem med å skille kjøtt og ja. Kylling. Ja, kylling og elg skulle altså, klart. Rype og kylling smaker jo ikke så likt. Nei, men hvis jeg tror hvis en rype hadde spist det samme som en kylling, ja, tror jeg kunne smakt ganske likt. Men det er jo... Altså, du mener andre døde kyllinger? Andre døde kyllinger og drittfôr som bonden kaster til dem. Ja. Nei, fisk smaker likt Fisk er nok det likeste kjøtttypen vi har. Der er jeg enig. Mest konforme kjøtttypen vi har. Ja. Da var vi ferdig med den. Alle var enige. Ja, alle var enige. Jeg skal ta det her som vi var så vidt innom. Ikke spille uenig heller, for da tar delvis Presley med. Delvis Presley følger med. Det er Pinder Monika på Vestlandet som har sendt oss en e-post her. Når folk bruker uttrykket «Sånn går nå dagen», så er de... Altså, det er et irriterende uttrykk. «Sånn går nå dagen», som en slags chit-chat, når man ikke har noe annet å si. Synes dere det er irriterende? Spesielt hvis man ikke er fra den landsdelen der man sier «Sånn, nei, nå går nå dagen». Nord-Norge. Er det der det kommer fra? Ja, fra Brønnøysund oppover, føler jeg. Åh, er det sant? Ja, det har jeg aldri tenkt på. Men at jeg tenker... Du kan jo ikke si, sånn går nå dagene. Man sier jo ikke det her i Oslo. Nei, sånn, nei, sier, hvis jeg skulle... sånn går nå dagene, kan man jo si da. Men ja, det er jo ikke det samme. Ikke det. Da skjønner ikke folk hva du mener. Nei, for nei, det er sant, for at man pleier alltid å legge til seg en sånn en... sånn går nå dagene. Og det er vel ofte brukt i de tilfellene hvor man faktisk snakker om noe som ikke er dagligdags og gjør at dagene går, at det er sånn der, ja, du snakker om hvor mye hår er det vanlig å ha, ja. Og sier man etterpå sånn, ja, sånn går det noen dagene, ja. For det er ikke vanlig å snakke om hvor mye hår. Nei, det er vanlig å ha, skjønner du, det er vanlig å snakke om været og ja. Bompenger. Men i en begravelse vil du sagt til det, når liksom selve når man senket kisten ned i jorda og slengt på litt jord oppå, så når man går liksom fra begravelsen, kunne man sagt da, ja, sånn går det noen dagene. Ja, men det er en annen bruk av dagene. Men de går noe fortsatt for dere. Ja, det er sant. Jeg føler at det er en annen bruk av, jeg har faktisk ikke helt forstått når man skal bruke det. Skal man bruke det helt ærlig at ja, jeg har ikke noe mer å snakke om, sånn går det. Ja, det er litt sånn ferie til sommeren, hva skal du i sommer? Jeg bruker det mest når jeg snakker med folk som jeg ikke kjenner så godt, som jeg bare tilfeldig treffer, og så stopper samtalen opp, og så... Ja, for du bruker det. Ja, bruker du det? Ja, jeg kan finne på å bruke det, ja. Er du helt? Ja, men det er veldig ofte med et litt ironisk glimt i øyet. Det flir? Ja, det flir, ja. Jeg sier det aldri fullt alvor. Men hvis du hadde blitt intervjuet av Se og Hør og sagt det, så ville du ikke kommet over på trykk at det var ironisk når du sa det? Nei, jeg ville aldri sagt det til Se og Hør. For, ja, nei, for jeg vet hvordan sånne ting fungerer skriftlig og muntlig. Så hvis Se og Hør, det ser jeg for meg, du har hatt en forestilling, du har hatt premiere på en teaterforestilling, for eksempel, Børn. Det går bedre nå. Det går bedre nå, ja. Men det er faktisk, jeg kan smette inn, for det er faktisk noen som har, de har på Det Norske Teater, så har de en sånn liste over hva folk i ringer inn og spør etter. Og der står det sånn, på forestillingen min, så står det at noen som har sagt nettopp det, jeg vil ha billetter til Sånn går nå dagene. Så du er jo litt i den bransjen, Sånn går nå dagene-bransjen. Men kunne du, altså i situasjonen på premierefesten, så kommer det en Se og Hør journalist bort til deg, og så stille spørsmål, ja, hvordan hvordan synes du dette gikk? Og så sier du, nei, jeg synes det gikk bra, koselig og morsomt at det var mange av vennene mine på premieren og sånn. Ja. Og mens hun noterer, det er en liten pause, ikke sant? Ja. Da kan du si det.
Sånn går det noen dager. Shit, kanskje jeg kunne sagt. Tenk at du er så, altså, om jeg beklager om å si det, kjip. Ja. For det er ganske kjipt, og du er ganske, man er ganske uinteressant menneske ofte når man bruker det begrepet. For det er sammen, ja, men jeg er jo et ganske uinteressant menneske. Nei, du er jo ikke det. Du er et kjempeinteressant menneske. Det er veldig hyggelig. Nei, tenk å være hyggelig. Altså, det er ikke automatisk hyggelig å være interessant. Altså, Hitler men jeg skjønte ikke at det hadde noe med kjip å gjøre. Jeg bare fikser ikke stillhet når jeg står i sammen med andre folk. Kan du ikke bare si rap-a-pip-a-ro-li-lo? Og ta en penis. Rap-a-pa, para-pa-pa. Kunne sagt. Du har faktisk kjip. Du har faktisk kjip. Kjip er i hvert fall ikke. Nei. Ok. Ta den til, eller ta den musikk? Nei, nå må vi ta pause. Alle har lest opp etter hver, da er det på tide å ta pause. Vampire Weekend, sammen med Daniel Haim, Married in a Gold Rush, her i RR på NRK P13. P13. Dette er Radioresepsjonen. Nå på NRK P13. 13. 13. Radioresepsjon. NRK P13. Høyresiden er nazi. Venstresiden er stasi. La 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 la, Bollestad får svare. Kjør debatt. Spalten her i Radioresepsjonen er vårt eget lille private Dagsnytt 18, kan du si da. Med bare samme gjestene hele tiden. Og ikke noe Sigrid Sollund eller hvem andre som er der, Espen Aas. Espen Aas er der, og så jeg bare, hvis de hører på nå, så jeg bare, jeg hadde egentlig tenkt å sende en mail og si det, men jeg tror kanskje det ikke er noe vits i at dere ser i kamera når dere leser da introduksjoner eller spørsmål og sånn, når det ikke er gjester til stede, for det er bare rotete. Ja, det er rotete. Er alle enige om det her, eller? Alle er enige om det. De bør ha en såkalt teleprompter, eller en autoskript, som det heter, hvis de skal se i kamera, for da kan du lese samtidig som du ser i kamera. Men det var ingen som brød seg om dette før, da, i det gamle studio, hvor de bare satt og leste, og ikke så i kamera i det hele. Hadde ikke engang kamera rettet mot ansikt. Husk at det først og fremst er et radioprogram som filmes. Og folk synes det bare er kult at dere er profesjonelle i jobben og sitter og leser og sånne ting. Det blir bare rotete. Men tror du dere er flere radiolyttere til programmet enn TV-lyttere? Det tror ikke jeg. Jeg har til og med hørt rykter om at det er flere som ser sendingen på NRK 2. Men på en annen side, sendingen på NRK 2 blir heller ikke noe bedre av at du ser opp i kamera hele tiden. Nei. Jeg sier jo, mener du at ingen på NRK 2 skal se i kamera? Ikke som en generell regel, men akkurat i Dagsnytt 18 så vil jeg droppe det fullstendig. Hvis det blir luggete stemning av å drive og se på teksten, og opp i kamera, og ned på teksten igjen, og opp i kamera, og ned på teksten, så drit i kamera. Ja, jeg skjønner. Eller pugg teksten uten at. Ja, for hvis du først skal se kamera, du kan ikke jobbe i radio og pugge tekst. Det er derfor man begynte i radio, derfor man ikke ville pugge tekst. Ja, det er sant, det er sant. En annen ting, så, altså det der med gjester inn og ut og sånn, ikke snakk om det når jeg hører på radio, så bare, ja, da skal dere ut, og da skal dere inn. Vi hører ikke det. For oss er det helt flotte, sømløse overganger. Selv om de hoster og harker, jeg hører ikke det. Ja, men det er av og til noen trege gjester, for jeg ser av og til programmet på TV, og det er noen trege gjester som ikke skjønner, hvor de skal gjøre seg. Nei. Så derfor tror de sier til deg, nå skal gjestene gå ut, gå ut, kom deg ut! Ja. Ikke vent med sånn, går noen dager før det går ut. Men de som lager programmet også, jeg trenger ikke å stresse så mye med å få gjestene ut så lenge det er plass til alle i studio når neste sak. Hvorfor har aldri Dagsnytt 18 kommet til oss? Kan dere evaluere oss, Radioresepsjonen? Vi skal gå over til litt mer TV-studio, så kan ikke dere evaluere? Hvorfor kunne ikke du kan jo også oppsøke De må ikke alltid oppsøke deg, Steiner. De kan ikke lete etter Steiner hver gang de skal gjøre endringer. Skal jeg si at det verste som er nå, er at vi kommer til å få en mail nå fra Dagsnytt 18-redaksjonen. Og den skal du svare på, Steiner. Nei, hvorfor det? For du er talsperson for programmet. Hvorfor får ikke vi sånn en mail? Talsperson. Men nå har jeg bare sagt, det var bare det innspillet jeg hadde. Ja. Jeg har ingen flere innspill. Ikke heller. Okay. Vi tar en e-post her fra kulsyreholdig leskedrikk Springsteen. Hei, kulsyreholdig leskedrikk Springsteen. Er du med på den? Ja, det er kjempegøy. Moro for noen. Underboob-tatovering er vår tids piggtråd rundt overarm fra 90-tallet. Da snakker vi om tatoveringer også på overarmen. Piggtråd, eller tribal også, som jeg også mener er et blaff fra 90-tallet. Ja. Underboob-tatovering, jeg vet om to som har det. Det er Rihanna og Sophie Elise bloggersken. Men Rihanna, synes jeg, hun er en jente som kommer unna med absolutt alt. Og hun var kanskje en som begynte med det også. Ja, det kan godt være. Det er ikke Sophie Elise også, det. Nei, hun kommer ikke unna med
absolutt alt. Litt, det har noe med at det er mer litt sånn provinsielt å drive og ta underboob-tatuering her i Trondheim eller i Harstad hvor hun kommer fra. Hun og gjør det på, ja, ja, men hun kommer fra Harstad. Men Rihanna kommer ikke fra Harstad, hun kommer fra Barbados. Ja. Og det er annerledes. Ja, hun og det er bosatt i California. Jo da, ja. Men det har masse å si i denne sammenheng, i hvert fall i mine øyne. Ja. Og du tenker at det er derfor at puppetribal-greiene de stammer fra Barbados? Jeg sier ikke at det stammer fra Barbados. Jeg sier bare at... Det er ikke puppetribal, det er underboob-tribal. Jeg sier bare at... Det er ikke tribal. Nei, ikke si tribal, det er underboob-tatuering. Underboob-tatuering. Ja, men jeg sier bare at for meg er det det å komme fra Barbados i utgangspunktet er mer eksotisk enn å komme fra Harstad. Så det kan gå til at... Ikke for de som bor på Barbados. Nei, derfor kan det hende at de på Barbados synes det er mye flottere at Sofie Lise har det. Selv om jeg tviler på at det er veldig få på Barbados som har hørt om Sofie Lise. La oss si en på Barbados da. En barbadist. En barbadist, ja. Ok, en barbadist. Men jeg har jo ikke, nå er jo ikke jeg på en måte ute på sjekkemarkedet. Jeg vet jo ikke hvor mange promiskuøse single jenter som gjør one night stands som har underboob-tatuering. Så jeg vet jo bare om disse, men hvis det er en trend, så er, ja, da kan du jo være enig at det er vår tids piggtråd rundt overarmen fra 90-tallet. Jeg synes likevel at piggtråd rundt overarmen er noe mer fengselsfullaktig. Ja. Det er ikke så mye korrelasjon mellom antall måneder inne på, når det kommer til underboob som det er som... Nei, det er sant. Armen. Men når jeg ser kvinnefolk på stranda om sommeren... For det er sikker litt. That's what we call guttastemning. Ja, det blir... Altså, jeg går jo ikke med lukkede øyne på sånn. Nei, jeg gjør ikke det. Men jeg ser sånn, jeg sånn 50 år gamle, ganske brune damer med sånn piggetråd rundt armen. Ja. Det ser ikke så bra ut, nei. Jeg gjør ikke det, altså. Du begynner ikke å legge deg ut med de. Det er folk du ikke legger deg ut med. Nei, for de kan faen meg kvele med låra sine. De kan kvele deg med låra sine, for de kan ofte brasiliansk jiu-jitsu eller noe sånt, noe, i tillegg til alt annet. Ja, det er riktig. Etter skilsmissen så begynte de på det. Bra sånn, analyse. Underboob-tatuering, det gjelder bare for kvinner. Menn med herrebryster kan de også. De kan. Men jeg gjør det. Vi kunne gjort det alle tre her i dette studio. Toppen av humor og selvironi, da. Så morsom er ikke jeg at jeg tar underboob-tatuering på herrebrysten. Spar til flauhetsspalten. Hvis du tar, Bjarte, under herrebrysten dine kommer med underboob-tatuering neste uke, da får du 99 poeng av meg, ass. Ja, da lover du det. Ja, det lover jeg. Ja, hvis jeg gjør det. Ja, får du 97. Ok. Det er flauere du gjør det. Ja, for han er eldre, og han har annen kroppsfasong. Aha, du har jo, du er jo allerede tatuert, så det er litt annet. Det er sant, du snakker om seina, da. Du snakker direkte til meg. Ja. Ja, jeg er jo det, Tore. Ja. En sak etter deg. Ja, jeg har hørt det. Skal jeg ta neste sak? Hvorfor det? Ja, kom igjen. Det er veldig gøy å snakke om. Ja, okay, jeg er helt tom på tema. Ja, men hvis jeg er tom på tema, så går vi videre. Det er klart, du skal ikke drive og tvære ut hvis du er tom på tema. Nei, det er ikke det. Apropos brus, her kommer det en mail fra, jeg klarer ikke å snakke det da, Lowboy Kyla. Hei, Lowboy Kyla. Kommer det, eller? Ja, jeg synes det var gøy. Brus er for barn. Kjørdebatt. Veldig god påstand. Kontroversiell, fordi jeg tror nok det er like populært blant voksne å drikke brus, men den appellerer jo til barn i kommunikasjonen, altså fargesprakhet. Veldig mye fargesprakhet. Ja, høy søthetsfaktor, og da tenker jeg på smaken. Men er ikke de små og litt negative til all boblingen? Jeg hatet jo boblingen helt til jeg var 10 år gammel. Samme her. Så jeg var jo appellert ikke til meg da. Nei, men 10 år fra og med 10 år er jo veldig barnet til det da. Du har jo masse, mange gode barnår igjen. Man har faktisk det. Men jeg må si liksom bare live life to the max og alt det der. De spiller jo på at man skal være rundt sånn 20 år. Det kan være, men det tror jeg også har bredere appell litt lenger ned i målgruppen. Ja. Men been there, done that, doing it tomorrow, sånn der bungee jump image og sånn, det appellerer ikke til meg i hvert fall. Nei, nei. Men ikke til barn heller. Jeg tror det, skjønner du. Jeg tror de som driver med bungee jump, de drikker noe annet enn Pepsi Max. Hva drikker de som? Gatorade. Andre selvlysende drikker. Ja. Mens Urge. De som har lyst til å hoppe bungee jump, de drikker Pepsi Max. Nettopp. Ja, for jeg ønsker jo selvfølgelig å kjøpe det der fallskjermhopp image som Pepsi Max gir når jeg drikker Pepsi Max. Bøtter det
løpet av en halvannen liter Pepsi Max, så tenker jeg, han der, han liker opp i fallskjerm. Og du kan jo også være en geopard som løper av gårde, og du, sånn som jeg mener at de gjør i en eller annen, hvor det er en syklist eller noe, en BMX-syklist som glir morfer over i å bli en geopard. Er det meg du snakker til nå? Ja. Jeg spoler forbi reklamene, skjønner du, Tore? Gjør du det? Jeg blir ikke sittende og se på geopard eller Pepsi Max. Jeg husker, da, før da du tok med meg på kino da jeg var for liten til å gå alene av en eller annen grunn, så husker jeg sånn, halve moro er å se på reklamene i forkant. Ja, ja, du har vokst av deg, du har everybody's changing, som Keen sier. Ja, ja. Og de har konsert ute i februar på sentrumscene. Ja. Veldig kjedelig ny plate. Mm. Da kan jeg ta en... Jeg mener... Er det så å snakke mer om de andre bubberene? Ja! Jeg ser fint på Rihanna. Ja da, ja. På Rihanna. Alt er fint på Rihanna. Men på Barbados er det veldig populært at Sophie Elise har underboob. Men hun bor i Kalifornien. Ja. Ikke Sophie Elise, hun bor i Oslo. Det er riktig. Men det er fra Harstad. Absolutt. Så hun er på en måte Norges Rihanna, kan du si. Det kan du si, for ja, Barbados er jo litt for, jeg vet ikke hva, altså det er vel en egen selvstendig stat, kanskje det? Du prøver deg og sjekker om vi kan det, vi vet ikke. Jeg ville vil sagt ja, jeg. Ja, ja, men la oss gå for det. Jeg har ikke noe mer å si om det, egentlig. Jeg kan ta en innsendelse her fra Jon Sokkaften. Hallo. Han skriver: god sokkaften. Dagbladet skriver i dag om en 23-åring som angrep og banket opp en kvinne i rullestol etter en fuktig kveld i Årnes, eller på Årnes som jeg ville sagt, men det er sikkert feil. Blind vold, tiltalt for grov vold mot forsvarsløs kvinne i rullestol. Unnskyld, unnskyld, sier da åpenbart han som har gjort det. Han angrer veldig, og det burde han jo gjøre, for det er jo ikke noe særlig hyggelig å gjøre. Det er jo litt feige lag her. Ja, ja. Selv om det ikke er noe bedre med blind vold, selv om når det ikke er feige lag. Men det er verre når det er feige lag. Ja, ja, ja. Hvor handicappet må et menneske minimum være, for dere tre synes det er for drøyt å gå til angrep, forutsatt at det foreligger en provokasjon. Herregud, dette var mye informasjon. Nei, altså, hva, for eksempel lese-skrivevansker, det fritar deg ikke fra slåssansvar. Jeg hadde gitt Erna Solberg en på tygga. Altså, det hjelper ikke at hun har problemer med å lese. Det er ikke noe handicap. Nettopp, nei. Det er riktig. Hun er ikke en forsvarsløs kvinne. Hun er statsminister som bare har litt grann altså, dysleksi. Men nå snakker vi om blindvold, da. Det er ikke blind vold. Ja, men vi, det var bare et eksempel med Årnes først. Forferdelig, forferdelig sak. Så vi skal se bort fra det. Ja, forferdelig, forferdelig sak. Hva er dette? Er dette en påstand? Dette er ikke noe påstand. Det er et spørsmål til. Det er ok. Jeg sa ja. Det er shit. Det er ok. Da får jeg snakke litt om en sånn underboob-tatuering. Fy faen. Men Rihanna. Bare på oss. Nei, så ok. Men vi kan lage det til en påstand da. Ok. Man må være veldig handicappet før man kan gå til angrep på en handicappet person. Kjør det ja, for du tenker at hvis at jeg sitter, hvis det er noen som sitter i rullestol, og for at jeg skal kunne gå og slåss med vedkommende, så bør jeg ideelt sett sitte i rullestol selv. Ja, på en måte. Ja. Men husk at folk som sitter i rullestol kan også være noen forbanna drittsekker. Absolutt. Og, sånn, skikkelig usmakelig og drukket for mye og bare, ja, så her er det Bjerte, og det er så jævla flink. At han er skikkelig kjip. Ja, ja, ja. Og da er det jo på en måte... Kanskje han knuffer deg til og med, slår deg... Kanskje han slår deg i så høyt han klarer å slå, da. Altså, opp armen, albuledd eller noe sånt. Ja, jeg er veldig høy da, men så det er ikke sikkert en rekke så høyt. Han kan være en liten fyr i rulletol også, det er en veldig lav rullestol. Ja, ja. Ja, senket rulletol, sånn heter det. Vært, hvis du, altså, hvis en rullestolbruker hadde begynt å slå deg, jeg hadde jo slått tilbake. Ja, ja, det er jo et godt poeng det, altså. Ja, ja, det skal det være for mild når han sitter i rullestol. Han er et oppegående menneske. Hvis han kan oppegående, ikke et oppegående menneske, det er han ikke, men han er... Jeg blir lagt premissene til rette, sånn at jeg, hvis han slår meg, så slår jeg han, men jeg bruker ikke beina hvis han er lam, for eksempel, for det er urettferdig. Ja, det er sant. Jeg kan ikke slå han i beina, for da kjenner han ikke noe. Nei, og hvis han begynner å trille bakover, så triller ikke jeg etter, for å si det på den måten. Nei, ikke sant. Så jeg viser litt respekt. Nei, men for kraft i slagen, så har jo han satt bremsene på rullestolen, for at han ikke skal liksom, ja, til ja, rullestolen skal miste kraften i slaget. Kjenner vi Newton, du? Han burde jo selvfølgelig for han har elektrisk rullestol i mitt narrativ, så han har elektrisk rullestol, så han kjører forover samtidig som han slår. Ja. Du får masse kraft. Så at det er feige lag andre veien da, for han har jo en robot til å hjelpe seg. Det er jo exoskeleton, har han mer enn et hjelpemiddel. Men jeg tenker bare at hvis at jeg skulle slått en i rullestol som hadde da slått meg først, så ville jeg bare sørge for å ha vittnet et sted, for jeg tenker at uansett hvis jeg kleiser i trynet en i rullestol og ikke har vittnet, så jeg fucker uansett. Men hva med liksom psykisk utviklingshemming og sånn, er det noe hvis altså en psykisk utviklingshemming hadde slått dere først, ville slått tilbake, eller tenkte bare nei, det, nå her det går ikke. Jeg tror jeg starter en ny linje som handler om at jeg svarer med det jeg føler de kan utsette meg for. Altså hvis de er psykisk utviklingshemmet, så er det ofte litt mer klønete i slåssstilen. Det er bare en fordom jeg har. Ja, en fordom du har, ja. Ja, og da, de er veldig gode i jiu-jitsu, akkurat som de fjellte gamle damene med pigtråd-tatovering.
det er riktig, men la oss si de er litt klønnete da i hvordan de fører seg. Ja, okay. Så er jeg også klønnete tilbake i hvordan nettopp, jeg fører meg. Så du nettopp du er på samme nivå som de? Ja, hvis det for eksempel er en fyr som bare har ett bein, ja, så vil jeg hinke mens jeg slåss med han. Det er nesten sånn at det var en i barnehagen her til sønnen min som var sånn voldelig, man løp mot meg med knyttede never. Og, liksom, det er et barn eller en som jobber? Det er et barn, en treåring. Og da ble jeg sånn, det var ikke, selvfølgelig ikke vondt, jeg tok ikke noen skade, fikk noen blåmerker av det, men da var det sånn, jeg tok litt igjen, dyttet han litt. Nå er det nok, og så dyttet jeg litt sånn hardt. Da kan du gå ned på kne, og så kan du slå til den ungen. På samme måte som han slo til deg da. Ja. Altså løpe bort opp på knærne og med knyttede never og løpe inn i han. Ja, det er riktig. Akkurat sånn. Jeg tror det ble reagert på av de ansatte der. Jeg tror det ble veldig. Vi kan fint ta pausen nå, for vi skal ha flere stikk. Lisso kommer her, og hun synger om ljus. Dette er radioresepsjonen NRK P13. Every breath you take. Det var The Police. Det er en stalker-sang, er det ikke det, Bjørte? Jo, det er noe sånt, ja. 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 Men han er vel sikkert, er vel Sting sikkert som har skrevet teksten denne, tror du det? Ja, det tror jeg helt sikkert. Som da, du er jo poliseksperten her i RR, du vet det. Ja, ok. At han har stalka en dame, og så Every breath you take, I'll be watching you. Ja, noe sånt. Jeg som er polisekspert husker ikke helt, men det er noe sånt, ja. Det jeg synes er verst. Hvorfor heter de polis, vet du det? Nei, shit, det vet jeg heller ikke. Som polisekspert så vet jeg ikke det. Vet du at polis også er en solbrillemerke? Ja, det visste jeg, ja. Så du er eksperten. Men jeg, hvis det er sant som du sier, Steiner, at det er altså Sting som stalker en dame. Eller Tom Sting, eller hva han heter. Tom Sting, ja. Tom Erik Sting. Hva heter han da? Sting Benedikt. Sting Stang, tror han heter. Hva heter Sting, ja? Nei, husker kom igjen, du er poliseksperten. Ja, ikke lenger, tydeligvis. Synes du ikke det er ekstra graverende og ille at det er han som stalker og som selv er polis? Når polisen stalker deg, det er ekstra skummelt. Korrupt politi, det liker ikke jeg. Det er rart de ikke har en plate som heter Corrupt, for det hadde liksom passet så bra til Corrupt Police. Og så kunne det vært dobbeltbetydningen vært at de på en måte er litt disruptive i musikkstilen sin. Bare, oh, we're making corrupt music. Yeah. We call it corrupt because we make new music that's not been made before. Ja. Snakker veldig amerikansk. Det gjør det, og så heter de da Police i tillegg, så da får du dobbeltbetydningen der da. Ja. De kaller Police Cops på slang liksom. Cops. Jeg har aldri hørt om det. Du vet ingenting om Police. Nei, jeg vet ingenting om Police. Vi har tre stykker, ikke sant? Ja. Ja, det vet jeg ikke. Hva heter den nåværende besetningen? De eksisterer jo ikke lenger. Nettopp, men hvis de skulle samle det. Ingen av de er døde, nei. Men Andy Summers, han er jo mye, mye eldre enn de to andre. Ah, er han det? Ja, han er sikkert 70. Men da de spilte på Nobelkonserten, da var det ikke den originalbesetningen. Hvem var det som var? Police spilte ikke på Nobelkonserten. Jo da, på Telenor Arena så jeg de spilte en eller annen forbindelse. Nei, det tror jeg ikke. Sting kanskje. Sting kanskje. Ja, Sting kanskje, ja. Ja, men Sting, han tar seg vel råd til å spille Police. Ja, det er jo han som har skrevet nesten alt. Ja, da gjør det. Så får de andre for kanskje en sang hver, bare for å få penger. Hva er den verste Police-låten, Bjørte? Ja, jeg synes jo, for dere snakket om at dere synes dette er den verste. Nei, vi elsker all musikk vi spiller. Ja, selvfølgelig. Ok, da, jeg sa det da. Ja, du sa det. Og jeg bare lurte på om det var noe verre Police-låten. Ja, og da synes jeg at den verste Police-låten, det er på samme album, Synchronicity, den som heter Mother. Ja, nettopp, da skal vi sjekke ut. Det er bare en avantgarde støysang. Når jeg hører på, jeg har hørt en del på den. Hørt! Den, hva heter den svarte platten? Ghost in the Machine. Nei. Med det røde tallet. Nei, med men den er ikke så svarte, den er mer grå. Ja, den er veldig mye. Altså, Ghost in the Machine er jo mye svartere. Ja, det er jo greit, men hva heter den? Jeg heter den Outlandos Damo. Ja, den har jeg hørt. Ja, det er flert. Jeg ville at Bjørn skulle si det. Men da hører jeg på tre av de første låtene, og så blir jeg lei. Hæ, døp noen peanuts og sånn er jo dødskull da, når den kommer. Ja. Men hvis du hører på tre av de første låtene, så hører du jo på de første låtene, ja. Men det er fine de, ja. Ja, det er fine, absolutt. Jeg synes jeg er helt uenig, jeg synes det kommer masse gøy etter hvert år på den platen. Men da burde jeg hatt en sånn random-effekt på den spillelista mi. Kanskje du burde hatt sånn. Så at jeg kan høre litt sånn, da kommer den siste låta først og sånn. For jeg bare setter den på, og så kommer det tre og sånn, det blir litt lei. Jeg synes det er vanskelig å lære seg å like den med trekantene, det synes jeg var krevende. Med trekantene? Masse trekanter på coveret som ikke kommer fra en tid på 80-tallet som kanskje ikke var så lukket. Dark Side of the Moon, tenker du på? Det er ikke polis, det er bare en trekant der. Her er det flere trekanter, føler jeg. Synchronicity, er ikke det trekanter? Ja, nei, det er jo bare striper, men det er striper blant trekanter og striper. Men det er den med den Tiende Sahara og sånn. Ja, og den her. Liker du Tiende Sahara? Ja, den synes jeg er kjempefin. Det er mye finere enn Every Breath You Take, synes jeg. Ja, ok. Men
men ja, nei. Jeg nei, men det bare, si. Every Breath You Take har vi hørt så sinnssykt mange ganger, så jeg tror vi er litt lei av den, rett og slett. Ja, ja. Ikke best når han Fatty er med, eller hva han tror. Han, det er en sånn hip-hop-variant av denne her, men Fatty... Det er ikke Fatty, han heter... Er det ikke Warren G? Nei. Jeg vet ikke jeg, det var en sånn... Every Breath You Take, hvordan er det? Ja, riktig, som var på... Altså, Fat Boys. Ja, men da bruker du bare gitarriffet. Ja, det gjør det. Ja. Men der er det en sånn historie om at jeg tror det er Andy Summer som har kommet på det, men det er jo... Får du ikke penger for det? Nei, så jeg tror Sting stakker med alle penger. Kan ikke få penger for et riff. Ja, det er jo et signaturriff da. Husker du når Sopranos blander Every Breath You Take med den der Peter Gunn-theme fra... Ja, det var litt kult. Det har jeg lyst til å høre igjen. Ja, den høre igjen. Låten har jeg lyst til å spille her i P13. Det kan du ikke gjøre. Hvorfor ikke? Fordi det er jo utrolig rart å gjøre. Ja, men den var jo kul. Men en låten var kul, da. Jo da. Og den låten, den blandingen, ja. Ja, blandingen, ja. Du bare skal spille Blues Brothers-sangen. Her er Blues Brothers med Rutti Tutti. Men Blues Brothers er jo litt driv i det også. Absolutt, det er masse driv i det. Herregud, nå må vi gå videre. Det er snart. Åh, shit, klokka er dødsmye. Ja, skal vi ta en låt til og så spise Snickers, eller spise Snickers nå? Nei, jeg tror vi bare må ta og spise Snickers etterpå, ja. Okay. Etter sending? Nei. Nei. Jeg skal spise Snickers, jeg kan ta kjapt og erte sånn at folk ikke skrur av. Mm. Det er 48,16 som du klarte da å slå 16. min... 16. Dessverre ble det 16, for det klarte jeg å si. 48,16 klarte du i uke 38, Bjørte. Ja, glem ukene. Bare si tallet. Og jeg hadde... Du slo min 49, så i dag må jeg slå 48,16. 16. 48,16 skal slås i dag, og før vi skal prøve å slå den rekorden, eller du skal prøve å slå den Snickers-spiserekorden, så skal vi gjøre Green Day, father of all motherfuckers! Radioresepsjonen. NRK P13. Snick! Snick er sukker stær! Nå skal det bli godt med sjokolade. La oss se hvor fort det går an å spise han og spise han. Turkey Games! Bye, hjertelig velkommen. Det er jeg som har tansvaret her. Bye, hjertelig velkommen til Turkey Games. Det heter Turkey Games, hvor vi egentlig skulle spise tyrkisk pepper, men så synes vi det var så vondt for tennene, så vi valgte Snickers i stedet. Og nå skal Tore Sagen spise en Snickers på kortest mulig tid. Og Bjørte, jeg har lyst til å spørre deg, er det deilig å være ferdig med den Snickers-kjøret nå? Ja, men jeg tror bare det er over en liten stund, så må jeg spise igjen neste tirsdag. Det frykter jeg. Jeg kan jo bare ta kjapt liste at du, Steiner, for å slå deg, så må man ned helt under 42,95. Det er meget stekt. Ok, Tormann, du har varmet Snickersen i bukselommen din. Samme med grillpølsen. Ja. Men greien er jo at hvis om han så slår deg, Steinar, så er det vel... Da må du slå Steinar igjen for å klare ja, å... Riktig. Så du, ja, riktig. Med andre ord, helt håpløst for deg i fremtiden. Ja, en veldig håpløs situasjon. Ja. Ok, da husk at du må geipe med tungen, vise hele tungen når du er ferdig, og si... Og Bjørte og jeg sier ikke ord. Jeg snakker til deg, Tore. og det kan, altså, til alle andre som måtte spise Snickers samtidig med Tore nå, det anbefaler jeg egentlig å gjøre. Kjøpe en Snickers og være med på Snickers spisekonkurransen. Bjørte, vi skal si klar, ferdig Snickers. Klar, ferdig Snickers. Og håndflatene til Tore skal ligge på bordet. Ja, på det burgundre bordet vårt. Ja. Er alle klare? Ja. Klar, ferdig Snickers! To sekunder er gått. Han har ikke tatt den ut av papiret en gang. Men han har tatt halve nå. Ja, det, man begynner ofte med en halve og klarer å få det i seg. Ja, men det er noe, du prøvde vel på et tidspunkt å ta små biter også, Rørte? Ja. Vi er nå oppe i... Der, 20 sekunder! Det er ikke noe humor i fjeset, Tore, nå. Tore konsentrerer seg. Og så er det litt blank i øynene, rett og slett. Jeg har ikke rørt henne, men jeg tror at han føler seg litt... Det er veldig bra. Hele Snickersen er inne. Han er veldig god nå, og vi er på 32 sekunder. Hvordan skal dette gå? Vi trenger å se tunga hans. Vi trenger å si... Han svelger unna. Jeg kan heimlich med han uvå. Du slo steina til og med! 40,55! 40,55! Å, fy fader! For en skikk! Ja, det snikker som du har noe mer igjen i munnen. Å, fy sånn. Det er umulig for meg. Det betyr at jeg må spise Snickers hver tirsdag frem til jul. Det var det vi ville, egentlig. Det var, hvis jeg gjerne vil bli intervjuet om hvordan jeg gjorde det. Ja, hvordan føltes det? Det føltes veldig deilig. Hvordan gjorde du det? Ja, det var det jeg ville bli intervjuet om. Det var at jeg tok først en stor bit. Det sa dere jo. Ja, vi nevnte det. Og så klarte jeg å dele den inn i munnen, så må du dele den i svelgbare biter. Nettopp, shit. Og det, derfor tok jeg egentlig en for stor bit i starten. Mm-hmm.
Egentlig tatt tredjedel biter. Vil du delt den i tre? Fire vil jeg delt den i. Fire. Ja, helt ærlig. Ja. Også, for det klarer du nesten å svelge unna i ja, en hel bit. Så hvis jeg blir slått igjen, så er det det jeg kommer til å gå for. Kjempe... Wow, det var utrolig kick. Ja, veldig kick. Det tviler jeg ikke på. Har du skrevet opp tiden? 40. 40. 55. 40, 55. Fy søren. 40, 55. 55. Bra, meg. Vi nærmer oss slutten på sendingen. Det har vært veldig hyggelig. Ja, veldig, veldig hyggelig, Steinar. Jeg vet ikke mer om hva vi skal si. Vi kan ikke starte låta for den. Det er lenge til, skjønner du, masse igjen. Ja, masse igjen, ja. Vi spiser fort. Hvis vi tar en innsendelse, eller jeg vet ikke hva. Nå vet jeg ikke hva vi skal gjøre. Nei. Sånn går det noen dager, kan jeg si. Ja, det ja. Hjelper ikke det. Nei, hjelper ikke. Slår jeg et halvt sekund. Vi skal spille den her. Jeg vet ikke, altså. Nei, vi får bare... Dette, liksom, ja. Dette her skjer jo innimellom at man har litt for god tid. Vi trodde vi hadde dårlig tid, og plutselig har vi god tid likevel. Hva skal dere for noe i dag? Nå skal vi vel først spise lunsj. Ja, men det er sånn på privaten liksom. Jeg skal dusje og vaske min kone. Har du ikke akkurat gjort det? Nei. Det skjer jo ukentlig, ja. Men i dag skal hun dusjes og hårvask i tillegg, så det tar jo ekstra lang tid. Og også oppe på hodet. Også oppe på hodet, ja. Ja, helt riktig, ja. Hvordan vasker du hår hennes? Du har snakket om dette før. Du var ikke der. Men da er det som hos frisøren at du tar det over en vask? Eller? Nei, hun sitter på krakk i dusjen. Er det en plastkrakk? Plastkrakk, ja, ja, for hvis det var en trekrakk for eksempel, ja. Så kunne det ikke vært så bra. Nei, det kunne ikke vært så bra. Med den krakken. Men kan jeg si en ting? Hjelpemiddelsentral. Men Steinar, hun har foten sin. Er den fra hjelpemiddelsentral? Den krakken, ja. Fordi jeg mener at et badekar er jo ikke flatt i bunnen. Det er jo ikke noe sted det er flatt. Det vil jo være ustabilitet. Eller har du mener at du har et flatt parti midt i badekaret? Helt nederst. Hvem som snakker om badekaret? Herregud, er det ikke badekar? Nei, det er dusjen. Jeg sitter inne i dusjen. Men jeg mener at vi har et flatt parti i badekaret vårt. Da har du et topp moderne badekar. Ja, men det er ikke gammelt, tror du? Nei, du bytta ut fordi du måtte skifte varmtvannsbereder og hele greia her for ikke så lenge siden. Var det ikke det? Nei, vi ville ha badekar. Ja, jeg skjønner det. Ellers hadde du ikke kjøpt badekar. Nei, det var egentlig... Det var ikke noe med at vi måtte skifte varmtvannsbereder. Flatt parti i midten. Nei, det er litt flatt parti. Du kan legge en fyrstikkeske nederst i badekaret, og så vil hele flaten treffe. Ja, sånn, ja. Men har du sånn trinn i badekaret ditt, Steiner, sånn at du har en sånn forhøyning som du kan sitte... Du vil se flere steiner på trinnen. Ja, at du sitter på den forhøyningen. Har trinn, ja. Trapp, ja. Stupebrett. Alt i badekaret mitt. Har du trinn? Jeg hadde trinn i et sittebadekar jeg hadde for noen leiligheter siden. Ja, det er ikke så dumt. Du burde hatt trinn, for det er det å kaste beinet over kanten der. Det er ganske høyt. Ja, det... Så høyt er det ikke. Jo, så kan du, hvis du har litt gli i rassen, eller du glir litt på ryggen, så kan du... Det er to nivåer, morsomme nivåer. Du kan bli dratt unna av dragsug. Jeg takker dere begge for all praten dere klarte å lage. Droland, den. Ja, heldigvis, for nå har vi akkurat passet tid igjen til å sette i gang siste låt, og vi skal takke for alle som har bidratt med påstander til kjøredebattspotten i dag. Påstander. Nei, det... Herre, gutter! Prøv bare å hjelpe til. Nei, det er ikke hjelp, ass. Seriøsitet, gutter. Takk skal dere ha, gutter. That's what we call gutta-stemning her i Norge. That's what we call gutta-stemning her i Norge. Ha det bra! P13. Dette er radioresepsjon. Nå på NRK P13. 13. Radioresepsjon. NRK P13.